Her er jeg igjen. Bruker ferien min på å male. Det er en kjedelig oppgave, ass. Men noen må gjøre det. Det er ikke like ille som å sitte på kontoret, da. Solen skinner, og fuglene synger. Det handler vel bare om å komme litt i gang. Wow. Det er jo egentlig ganske tilfredsstillende. Og se hvordan et par enkle malingsstrøk forvandler den gamle veggen. Nesten litt hypnotiserende, faktisk. Som at tiden ikke eksisterer lenger. Hva er det som skjer? Jeg er totalt til stede. Jeg er lykkelig. Jeg lever. Jeg står her og gjør en liten forskjell.